så beleilig at selveste statsministeren blamerte seg selv og får bot. Da skaper jo det presedens for oss andre. Planlagt dette. Ja, det tror jeg også. Erna betaler 20 000. Men hvor mange er vi? 4 millioner? 4 millioner ganger 20 000? Det blir mye penger. Kutter i skatten, tar igjen i bøter.